Takk, president. På bakgrunn av det statsråden nå sier, så må jeg få rette en ros til Brende, for i debatten før så sa han at vi, når USA tar grep, så kan ikke vi ta et større ansvar, men nå sier statsråden at vi faktisk skal ta et større ansvar for kvinners helse og reproduktivitet. For vi skal jo gå fra 7 til 9 milliarder mennesker på kloden. Underveis dit så kommer mange 100 000 kvinner til å dø. I dag så dør 300 000 kvinner og jenter i svangerskap. Cirka 50 000 dør etter abort. Så det er jo stort behov for å bedre situasjonen. Men når Trump nå signaliserer at Global Gag Rule skal kuttes, og mange ideelle aktører glipper ut av det informasjonsarbeidet, så er det viktig at vi gjør en jobb. Men spørsmålet da blir jo da, hvordan skal vi bruke de pengene? Sanitetskvinnen er jo et eksempel på noen som driver mye ideell virksomhet. Vil utenriksministeren ta med seg de mer ut for å drive det arbeidet? Utenriksminister Brende. President, når det gjelder kanalvalgene for satsing på reproduktiv helse, og trygge aborter og på kvinner og likestilling, så må vi velge de kanalene som er de mest effektive. Og nå er det jo også slik at for eksempel FNs befolkningsprogram, UNFPA, vil jeg anta få reduserte bevilgninger. Så jeg vil nå be om at Norad analyserer situasjonen og vil velge de kanalene som er mest mulig effektive. Jeg vil anta at også Sanitetsforeningen vil være med i de vurderingene, men jeg tror ikke jeg skal dele ut tilskudd her og bestemme tilskuddsmottagere fra Stortingets talestol. Jeg vil også legge til at den utdanningssatsingen, som ikke minst Venstre har vært en viktig bidragsyter til, spiller en stor rolle, ikke minst den satsingen vi har hatt på jenter, hvor vi har doblet bistand til utdanning og jenter i løpet av 3,5 år.